Halla! Er du klar, ja? Er du klar? Se det der. Det står på bobila også. Ja, det er min bobil. Den her, vet du. Amen. Den har blitt Norges mest kjente bobil, som jeg bor i. Og jeg gjør meg klar nå til å ta noen byer til. Nå skal vi bare pakke og reise snart. Amen. Det blir helt konge. Så plutselig så ses vi, så skal det bli moro, vet du. Amen. I byen din. Jeg tipper at du bor i den norske, Norges beste og kuleste byen. Og jeg er bare på jakt etter å finne den. Vi ses.